Hei på deg, og hjertelig velkommen til informasjonsfilm for uke 13 i IKT PedMOOC. Denne uka jobber vi med klasseledelse i teknologilike miljøer, og mange av dere sitter nå og jobber med klassenotatblokkoppgaven. Et tips der denne linken du deler inn i Canvas. Den sånn at den kan man bare se på hvis man logget inn i sin Office 365-konto, eller har delt den med MOOC-lærer. Så hvis du trykker på linken, eller sender den til en venn, så vil jo ikke den kunne åpne linken, fordi det bare du, når du har logget inn i Office 365, og MOOC-lærer, som vil ha tilgang til denne linken. Og sensor, den logget inn som MOOC-lærer når den vurderer din oppgave. Så må vi bare beklage at oppgaven i digital dømmekraft enda ikke gitt videotilbakemelding på fra oss. Det skyldes at Eva Brattvold har blitt syk, og vi håper hun snart på beina igjen. Vi må ta noen grep i uke 14 hvis Eva enda ikke frisk. Men vi kommer tilbake til det da i tilfelle. Det sånn sett ikke tidskritisk. De som vil få en tilbakemelding som ikke godkjent, de vil få en tidsfrist på seg på å rette opp eventuelle feil. Så vet jeg at mange allerede har begynt å jobbe med modulen vurdering for læring i forhold til de spørsmålene vi har fått inn. Og mange av dere lure og bruker dette innebygde videoverktøyet som ligger inne i Canvas når dere skal gi videotilbakemelding på medstudenter. Et tips der når du har spilt inn videoen og trykker på lagre, så går det veldig lang tid. Han bruker lang tid både på å trykke lagre og på rendre og gjøre klar videoen for den som skal se på. Men her gjelder det bare å smøre seg med tålmodighet. Fordi at når du trykker på lagre, så la han bare holde på, og det kan ta opp til 5 minutter fra du trykker på lagre til faktisk filmen legger seg inn i Canvas. Og du kan heller ikke se på den filmen med en gang, for han bruker 10 minutter på å rendre og gjøre seg klar for å vises for den som får tilbakemeldingen. Men ikke få panikk, ikke lukk nettleseren, bare la tiden gå, og så vil dette ordne seg. Du kan selvfølgelig laste opp videoer fra hvem som helst andre verktøy også, som du da laster filen opp i kommentarfeltet i Canvas. Cirka 100 av dere har allerede levert oppgaven i Peer Review i modul 6, og jeg har nå trykket på knappen første gangen for å tildele oppgaver, så nå det muligheter for å gi tilbakemeldinger på medstudenters oppgaver i modul 6, selv om det egentlig ikke skjer med frist før i uke 16. Og også mange av dere har allerede begynt å jobbe med eksamensoppgaven i Flipped Classroom. I denne oppgaven så det ikke noen sånn veiledning på forhånd, slik som det var i sammensatte tekster. Det rett og slett fordi at studenter på tidligere kull ikke har meldt om behov for dette. Men hvis du har spørsmål og lurer på ting knyttet til eksamen i Flipped Classroom og videobasert undervisning, så les først gjennom de spørsmålene som allerede har kommet i diskusjonsforumet i Canvas, og så eventuelt stiller du spørsmålet der, så skal jeg prøve å gi deg tilbakemelding etter beste evne. Lykke til videre i studiet!